Jeg heter Peter Helland Hansen og jobber på Hardanger Fartøyvernsenter. Nå skal vi i gang med vårpussen. Så det som jeg pleier å starte med, det er å sette opp. Og da kan jeg godt ha flere skraper også. Og hele tiden jobbe med kvast verktøy, det gjør jobben mye raskere enn om du skal stå med en skrape der. Og den starter godt, og så blir den ukvast, og så blir arbeidet dårligere og dårligere etter hvert. Jeg starter med å gjøre båten ren. Gå litt sånn systematisk til verksted og jobbe seg fra skut til rom og til andre enden av båten. Så vet du at du liksom har kommet overalt. Så er det da med stålbørsten, og det er jo litt etter behov, men sånn som her, det er ofte litt sånn fugleskit for eksempel, og litt sandrester og litt ting som er lett å få løst med en manuell børsting. Så er vi klar for utvendig arbeid, og da har vi å gjøre med litt andre produkter, så da pleier jeg å bruke støvmaske og vernebriller og hansker gjerne også. Så er det viktig at man stryker den godt inntil. Her pleier jeg å følge en vannlinje slavisk, sånn at det blir en sånn form på det som skjer akkurat i den overgangen der. Da går vi videre til primingen. Tar jeg vekk denne maskeringsteipen, og så teiper jeg faktisk opp igjen oppå det malte området for å unngå for mye skjæresøl på bunnstoff igjen. Et veivalg dette her. Her er det jo ikke veldig komplisert å smøre uten maskering, men tidsmessig så vet jeg at det går fortere med maskering. Og når jeg nå har 9 båter jeg skal gjøre det på, så
sparer jeg litt tid på det. Og så er det en liten og viktig detalj, og det er å sette en bøtte under hver stamtopp. For når dette begynner å sige, renne litt langs suene, så ender det altså opp på stamtoppen og begynner å dryppe der. Det som ender i bøtten, det kan brukes på nytt igjen. Folk spør jo her, hvor mange strøk skal han ha? Det handler egentlig ikke så mye om det. Det handler om når det er mettet opp. Standarden vår det er at vi smører til det legger seg utenpå en fin hinne, og båten blir i og for seg blank når han er nysmurt med denne blandingen. Og de ulike delene i båten, de trekker veldig forskjellig. Og bordene er vel de som trekker minst, og trekker det veldig mye, så kan det nok være et signal om at det er ikke så veldig god kvalitet på materialet i båten. Mens mettes den fort opp, så er det nok et uttrykk for mer kjerneved og mye naturlig impregnering da. Da er det å gå tilbake til båten og dra disse renningene utover. Men jeg har nå litt tid på meg. Det er ikke noe problem om jeg kommer tilbake her om en time eller to og drar renninger ut. Og resultatet blir ikke noe bedre om jeg står her kontinuerlig i de 2 timene og smører på det. Så er det jo litt sånn at man slår seg til ro med at dette her er ikke møbelfokuset og lakkens betingelser. Dette er tjærebreding og i dette tilfellet tjære linoljeblanding. Og da får vi litt mer sånn bruksbåt-finish, og det synes jeg er fint. Er de klar? Det har veldig mye for seg da å henge årene opp, for eksempel det er en gammel vegg, sånn som her. Men da vil jeg ha en anretning for å henge de opp i. Så her er det en spiker som vi har bøyd, og så slår vi den inn i lomen. Da er den klar til å henges opp. Og da får vi riktig fint resultat. Mye finere enn om de blir liggende flatt. Og så kan du komme igjen her om et par timer og så ta en siste kvalitetssjekk. Da blir det bra. Og så her er det på en måte det. Du kan godt sause det inn på tvers eller hvordan du vil, men du avslutter med å dra over med pensel langs etter vedretningen. Det gir finere resultat og mindre renninger eller oppsamling av tjære. Og så snur vi på det. Men også her er det selvsagt viktig å snu på tiljen, sånn at den får tørke på baksiden også. Du må snu på det, og når du snur det, så kan du også vende på tiljen, så den andre enden kommer opp. Da får du også litt lys fra overkanten her. Alle ting som står i skyggen, det herder ikke. Så du må ha liksom full lyseksponering hele veien rundt. Og så er det å gå i gang innvendig. Briller på, beskytte øynene, og saus inn.
båten blir jo aldeles som ny igjen når den får et strøk. Og furuborene de gleder seg sikkert over å få tilført mer tjære. Og så er det esing og passe på at det er dekket alt sammen. Så er det noe så greit da å kunne legge båten over på andre siden. Ja, det er ikke all verdens arbeid, og spesielt ikke når man smører en sånn båt på denne måten og unngår lakken, så er det et helt overkommelig arbeid å ta fatt på. Og som med mye annet arbeid så er det liksom forberedelsene like mye som selve den smørejobben som tar tid. Og så må det selvsagt få litt tid til å tørke det her. Altså, mange folk er skeptiske på trebåter, robåter, for de tenker at dette her er noe. Det er så mye arbeid med det, men jeg tror dere ser her at det er veldig overkommelig. Og jeg tror litt av skylden for at den oppfatningen har satt seg, da er det at det er veldig mange blant siste generasjon båter som er blitt lakket. Og da følger det på en hel del mer arbeid. Så rask og grei og god behandling og mye båtbruk.